Her kommer diktet til kongen av Arne Føverland. Ditt løfte alt for Norge, det har du trofast holdt. Om vi sto frem på torget og ropte på revolt, om våre ord falt krasse, deg ledet ingen vill. Du hørte ingen klasse, men hele folket til. Altså da får du dette at folket vil ha et samlingssymbol. Og det klarer ikke Terboven, det klarer ikke Quisling. Ja, det klarer ikke Nygaardsvold-regjeringen heller. Det er bare én person dette fokuserer på. Det er kongen. Og det er jo altså slik at da i studentersamfunnet så inviterer man overlege og professor Scharfenberg, Norges mest kjente prinsipielle republikaner, til å holde foredrag i studentersamfunnet i Oslo. Det er liksom mellomkrigstidens svar på professor Trond Nordby. Han er liksom glødende hater av alt som heter kongedømme. Og han holder da et foredrag om hvordan han er for republikken, men kong Håkon ba det norske folk i en folkeavstemning og bekreftet at de ønsket han, og han kun avsettes gjennom en ny folkeavstemning. Han kan ikke avsettes av en tilfeldig fremmed makt, sier Scharfenberg. Så det er liksom republikanerne støtter opp på kongedømmet. Selvfølgelig, her dreier det seg ikke om kongens person, her dreier det seg om nasjonens identitet. Så dette virker svulstig kanskje for noen av oss i dag, men det forteller også hvordan i en sånn usikker situasjon, når du skal komme deg ut og yte motstand, så må du ha et eller annet som ingen tviler på, et eller annet udiskutabelt. Og Gud er liksom litt for gammeldags. Og da er kongen det neste. Så kong Håkon som symbol, men han fulgte opp altså. Jeg husker jo etter krigen vi var utkommandert i 2. klasse, og nede i den svingen der de soldatene kom, der stod vi og ventet på kongen som hadde overnattet på Trollhaugen. Og vi stod noen snottergutter der med flaggene våre og hadde fått fri fra skolen og skulle rope hurra når kongen kjørte forbi. Og de andre folket var nå på jobb, så det var bare vi par skoleklasser som stod der. Og så kom kongens bil ned gjennom Inndalsveien, åpen limousin. Og så ser vi at kongen lener seg frem og sier noe til sjåføren, så senker sjåføren kroken, og så tar den gamle kong Håkon. Og så reiser han seg i bilen, og så står han i ærbødighet når han kjører forbi oss små snottegutter. Og så setter han seg igjen. Du vet at en sånn mann, jeg kjenner fremdeles at det kribler i ryggsøylen på meg. Altså. Denne gamle mannen som reiser seg i ærbødighet og hilser en gjeng med andreklassinger for en skole i Søndre bydel. Det er ikke bare symbolet, det er også mannen.